Han var litt skjev i senteret, men jeg vet ikke det. Det tror jeg ikke betyr noe som helst. Det har ordnet seg når vi kommer litt lenger. Prøv å fortelle dette. Hvor mye der er? Men det er ganske jamt vokse. Da. Ja, hva da? Dette som er Ali da? Det er ikke Ali igjen her. Finns det Ali? Nei. Det blir ikke Ali sikkert nå? Nei. Å nei, de har ikke Ali. Han er jo litt mørkere i senteret da. Ja, han er det. Han har jo... Det er jo spennende hva dette har vært. Det kan bli fine bord dette da, faktisk. Litt mørkere, så lys på kantene. Dette skal vi ikke. Nå teler noe, ikke mer. Fire, altså litt det var det. Ja, ta noe da, ta noe. Jeg sendte igjen. Nei, det har ikke noe bety. Jeg har også en plan. At jeg skal kopiere den Rana-båten som jeg bruker nå. Ja. Og den er veldig smale bord i, og den er bygd i Rana av gran opp i Rana. Ja. Og hvis dette er en granbord, og det er noenlunde vetige, så skal jeg prøve å lage en sånn båt av den der. Ja. Og den vil være veldig lett. Den båten. Mm. Men så var det en ting jeg tenkte på. Hvis du har en granbåt, og skal sette den inn med linolja, ja, hvor vil da du ha den? Tror du ikke han var granbåten? Akkurat det samme måten. Han undersøker. Nei, og hvis du skal smøre en båt, så må han stå ute i solen. Ja. Så tørker han ikke. Og der var det en veldig... Yeah.